God dag, det var Lensmann Skotore. Ja, god dag, du. Det var en ansker som ringde. Hei, du. Ja, god dag, du. Jeg lurte på om du kunne hjelpe oss litt, grann her, Anna. Ja? Ja, du skjønner, vi lurte på om du hadde fått inn en lua til deg. Hæ? En lua. En lua? Lua, ja. Du skjønner det at vi leide et annet. Vi var ute for en god stund tilbake, og vi mistet lua til han Reidar Betu, eller en sånn en... Jeg har ventet... En kaps, ja. En kaps. Du har ikke fått inn en kaps der står Bryne IL på, du? Nei, jeg har ikke det. Nei, det har du ikke, nei. Nei. Nei, det var noe... Men da, skal vi fylle med noen papirer på en sånn en mustahu, eller? Det tror jeg ikke. Nei, vel. Du, ja? Et annet spørsmål. Vi sitter og lurer litt på om vi skal arrangere en hel festival. Og for dere gamle her... Inn her med Vigeså, og så lurer jeg litt på om hvordan det ligger med Vigeså-elva der. Er det noe is på vattnet der, du? Er det noe is på vattnet på? Ja, det er det sikkert. Ja, ok, vet du hva? Jeg tror ikke jeg ville gå på han. Nei, du vet ikke hva tykkelsen er, nei. Nei, skal jeg gå ut og måle? Ja, det var helst det for han. Du skjønner det at vi skal ha... Meg og Reidar Betu og Tobias Grettinge fra Hå kommer under med. Vi skal gå foran dem for å arrangere en festival. Og da lurte vi på hva slags klasse vi skulle stille en Tobias Grettinge i hvis han skulle stille med det gamle ordførerskjeet, for det veier jo en del. Og hvis det veier for mye, vet du, så... Jeg tror han var på land. Han var på land, ja. Det er så tynt, ja. Ja, jeg tror det. Ja, riktig. Men... Sånn er likevel vi på vei nedover nå. Jeg ringer jo fra teamet, og meg og Reidar Betu og Tobias, vi skal ned og legge dere litt grann i høydetrening nå, ja. I et telt der. Kan jeg få tak i en sånn campingvogn? Ja, nei, men... Bjørn Deli, han er rett overs nå. Ja, nei, ja, stemmer. Du vil ikke låne den? Nei, hva var det, 270.000 jeg skal for det, men vi har ikke så mye penger fra tombolaen på Ansjø og Reidar. Men akkurat nå så ligger vi i høydetrening i Sirevåg, nei, ikke Sirevåg, rett opp før Sirevåg, ham der Fjermestadbakken. Er det noen høydeplasser vi kan ligge i trening til festivalen i Vigeså? Ja, det kan du. Hvor kan vi da være henne? Jeg tar Søylandskiosken. Søylandskiosken? Ja. Ja vel? Der er det helt ypperlige forhold. Der er det bra, ja. Ja, da. Ja, men da kan vi sende han Tobias Grettinge på land, og men han, jeg vet, kjenner du det her, Reidar Betu? Ja da. Det går greit det. Han har jo lagt på seg litt grann av hjulet, så jeg vet ikke om isen i Vigeså-elva holder.